Menneskerettigheter i hagen. Hei, og velkommen til Menneskerettigheter i hagen. Jeg heter Adele Mestad og er direktør for Norges institusjon for menneskerettigheter, eller NIM, som vi liker å kalle institusjonen vår. Vi fortsetter å holde paneldebattsesongen gående ute for å overholde alle helsedirektoratets koronakrav, samtidig som vi forsøker å holde fokus på menneskerettslige temaer også i denne krisen. I dag har vi et rent internt NIM-panel, eller en slags duo med spesialrådgiver Anine Kjærulf der og meg selv på grunn av litt koronarelaterte utfordringer. Men aller først, NIM har en egen lov som heter NIM-loven. Der står det at vi hvert år skal overlevere en årsmelding til Stortinget hvor vi redegjør for utviklingen av menneskerettighetssituasjonen i Norge. Og den er her. Og veldig fin altså. Veldig fin. Ja. Og den har vi i dag overlevert til stortingspresidenten i en digital overleveringsseanse. Vi skulle egentlig hatt et større seminar om den i dag, men det måtte vi av naturlige årsaker avlyse. Men vi satser på å komme tilbake etter påske med et digitalt seminar hvor vi skal snakke nærmere om menneskerettighetssituasjonen i Norge i litt videre forstand enn bare akkurat koronarelaterte spørsmål. Den blir tilgjengelig på nettsidene våre i løpet av uka, så da har menneskerettighetsinteresserte litt påskeletyre som dere da kan lese hjemme, i garasjen, i et telt i hagen, eller parkerte bobiler der dere bor. Det er bare fantasien som setter grenser. Bare hold dere til egen kommune. Ja, for det er et par forskrifter også som setter noen grenser der. Ja. De kommer vi tilbake til. Ja, de kommer vi tilbake til. Men så videre til koronasaken nok en gang. Det er veldig mange menneskerettighetsspørsmål som dukker opp i disse koronatider, i disse krisetider. Og i dag så har vi tenkt å ta rettighetstempen på noen av dem. Og litt om rammene for hvorfor vi snakker om dette. Fordi statens viktigste menneskerettighetsforpliktelse er å beskytte retten til liv og helse. Det er det staten har et helt klart hovedfokus på nå, og det er det staten skal gjøre i en krise. Samtidig så er det jo sånn at mange av de tiltakene som staten iverksetter for å gjøre nettopp dette, berører eller griper inn, som er terminologien man gjerne bruker, i beskyttede rettigheter. Det betyr ikke at det er ulovlig, men det betyr at det utløses noen krav til de tiltakene. De må ha, for det første, hjemmel i lov. De må ivareta et lovlig formål, som i dette tilfellet vil være smittevern og beskytte liv og helse. Og så må de være nødvendige og forholdsmessige i et demokratisk samfunn. Det er det man kaller for inngrepskriterier. Det høres ut som et litt teknisk ord. Men poenget er bare at med en gang man som stat driver med menneskerettighetsberørende adferd, så utløses disse kravene til egentlig. Men det er jo viktig det du sier her, for når vi tenker på menneskerettigheter, så tenker vi jo på sånne frihetsrettigheter, ikke sant? Altså vår rett til at staten ikke skal drive og bestemme alt for mye inn i eiendommen vår, eller privatlivet vårt, eller ytringsfriheten vår, eller andre ting. Men staten har noen positive forpliktelser også etter menneskerettighetene, til nettopp, som du sier, å ivareta liv og helse. Så det er jo en slags sånn menneskerettsspagat de styresmaktene som holder på med dette står i nå, da. Det er helt riktig. Og hvis vi tenker på menneskerettigheter nå, i den tiden vi lever i, så er det noen som er ganske sånn åpenbare. For eksempel retten til utdanning for barn og unge, bevegelsesfriheten til karantenerte folk, både i sør og i nord. Det er mange nye ord vi må ta stilling til. Vi har retten til privat- og familieliv for både fengselsinnsatte som har fått besøksnekt nå i disse koronatider. Vi kan også snakke om retten til familieliv for eldre på sykehjem eller andre i institusjoner som ikke lenger kan motta besøk. Vi kan selvfølgelig også snakke om eiendomsretten for hytteeiere, og ikke minst kan vi snakke om retten til helse i mer bred forstand. Fordi den veldig spissede ageringen fra helsemyndighetene inn mot smittevern går delvis på bekostning av andre helserelaterte tiltak, og det kan også ha en videre effekt for eksempel mental helse og så videre. Så dette er menneskerettslig balansekunst på sitt aller mest krevende, er det vel riktig å si, Anine. Og så kommer i tillegg det at i en krise så må alle sånne avveininger skje veldig fort. Normalt så er det vår jobb som nasjonal institusjon, og for så vidt også fremdeles, å peke på behovet for begrunnelser og avveininger av disse kravene som jeg nevnte i stad. Hjemmel, formål, nødvendighet, forholdsmessighet, og at det helst bør fremgå av skriftlige, grundige avveininger. Og dette er jo ikke egentlig sånn som man trenger menneskerettighetene for å gruble på. Altså, det er jo litt sånn i skolegården, ikke sant? Det ble en krangel, og så bestemte bare læreren et eller annet, og det kunne føles veldig urettferdig. Men hvis du fikk en begrunnelse for hvorfor det var sånn, så kunne det kanskje være litt mer akseptabelt. Ja. Det som skjer nå, det er jo at disse beslutningene må fattes veldig fort, og de begrunnelsene de blir enten kortfattet eller også, og det er et problem som vi har pekt på, blir ikke tilgjengelig for oss, sånn at vi får ikke vurdert om de overholder disse kravene som stilles.
Og det jo nok en gang da veldig forståelig egentlig at disse avveiningene, at man ikke alltid rekker å gå liksom lange runder på disse avveiningene, men det handler jo om å finne en rimelig balanse mellom behovet for hurtighet og behovet for på en måte begrunnede litt videre avveininger, sånn at man sikrer at også de andre interessene som berøres løftes opp på et vis, sånn at man kan foreta, eller at vi kan se hvilke avveininger som gjøres. Og i dag så skal vi snakke litt om noen av de avveiningene som har vært særlig aktuelle siste uken, egentlig. Det første vi skal snakke litt om dette med åpenhet i krisetid, og det et sånn stadig tilbakevendende tema som vi har snakket mye om. Og da har det vært flere ulike utspill denne uken fra ulike aktører som har kritisert mangel på åpenhet i ulike sammenhenger. For det første så har Dag, tidligere sivilombudsmann Arne Fliflett, kritisert myndigheter for å ikke gi innsyn i hvor mye smittevernutstyr staten har. Og det jo et særskilt spørsmål, egentlig, dette med innsyn i vurderinger som gjøres i krise. Anine, hva tenker du om det utspillet? Ja, det tenker jeg betimelig. Altså, det jo litt det vi har snakket om her tidligere også. Hva skal til for at vi som befolkning har den nødvendige tillit til disse beslutningstagerne, som nå må fatte masse vedtak på helst i går, for at de vedtakene godt nok gjennomtenkt? Og for at vi skal oppebære den tilliten, så må vi ha noe innsyn i beslutningsgrunnlaget. Og jo mer som hemmeligholdes, jo større rom blir det for spekulasjon ute i befolkningen og hos oss som skal prøve å vurdere dette her, om hva de egentlige grunnene eller egentlige forholdene er. Og det smittevernutstyr, vi vet at det mangler. Vi vil gjerne vite mer, både selvfølgelig om hvorfor det mangler, hvem var det som ikke sørget for dette her, den runden får man jo ta etter hvert, men hvor mye har vi egentlig, og hvor dårlig står det til? En annen situasjon som oppstod litt før dette, det var jo spørsmålet om hvor mange intensivplasser vi egentlig hadde i Norge. Mm. Da opererte helseministeren med tall som de medisinskfaglige sakkyndige rundt omkring på sykehusene ikke støttet, og det viste seg at det var helt feil. Og det kan jo ha de beste grunnene for seg at man feilopplyste om det da, fordi man fikk noe gale råd, men denne type manglende innsyn i de faktiske forhold, det en utfordring når vi som befolkning og sivilsamfunn og andre aktører skal vurdere om disse tiltakene som iverksettes av den karakteren som gjør at de nødvendige da, etter de lovene som og forskriftene som nå hjemler en rekke tiltak. Men altså, jeg bet meg litt fast i den saken. Jeg har ikke tenkt så mye over det egentlig, men begrunnelsen da for at man ikke ville innsyn i dette smittevernutstyrsnivået, var jo at man ikke ville skremme befolkningen, var svaret. Og så det andre svaret var at egentlig så har ikke helsemyndighetenes tid til å svare på dette en gang. Nei. Og det forteller oss en god del da, og det forteller oss noe som jeg tenker helt ekstremt viktig å få for meg, nemlig at det helt vanvittige mengder ting som myndighetene må ta stilling til akkurat nå, som handler om å håndtere dette brennende bålet av en krise, ikke sant? Og da kan jo nettopp sånne, nå stiller jeg bare spørsmål egentlig, innsynsbegjæringer og den type liksom pirk i den type spørsmål være veldig irriterende. Men, hallo, vi prøver å slukke en kjempebrann her, og så driver dere og maser om innsyn, og dere vil ikke ha innsyn, for det er kjempefarlig, eller det kommer til å bli redde hvis dere får svare på det spørsmålet dere stiller. Nei, det jo litt kronglete med to sånne begrunnelser. Den siste jo lettere å forstå egentlig, at man ikke har tid. Altså man sitter og slukker en brann, kan du bare holde denne bøtta mens jeg holder med det liksom. Ja. Det første jo vanskeligere å ta stilling til. Det jo et veldig forståelig hensyn. For du jo helt avhengig at det ikke blir panikk i befolkningen. Du skal jo prøve å håndtere denne krisen på en måte som gjør at folk støtter opp om de vedtakene og tiltakene som iverksettes. Men den kan du ikke strekke for langt, og det fort vekk så blir det en bumerang, ikke sant? Frykten blir mye større. Hvis det plutselig noen som begynner å fylle det manglende informasjonsrommet med alternativ informasjon, som kanskje ikke stemmer, skrekkscenarier, andre ting. Sånn at åpenhet omkring disse prosessene utrolig viktig. Vi så det også i tilblivelsen av denne koronaloven, altså den kriseloven som gir vi fullmakter til regjeringen, at det var jo først da det ble innsyn i prosessen, etter at egentlig opposisjonen og regjeringen var ganske enige. Det var først da man fikk på plass en del av de rettssikkerhetsgarantiene som loven endte opp med. Så betydningen av innsyn her, det pirk. Altså hele demokratiet jo et utrolig tungrodd system. Så det mest effektive jo alltid å ha diktatur. Men det har vi jo ikke. Det ikke de verdiene vi skal drive og ivareta samtidig som vi slukker denne krisen. Sånn at vi må prøve å finne denne balansen, så kan man ha en raushet for at man tror feil. Og det kommer til å gjøres mange ganger til fremover, og det har vært gjort.
Men betydningen av å holde trykket oppe for å få det innsynet, det tror jeg ganske viktig. Men bare for å gi den menneskerettighetsknagg, dette med innsynsretten, hva er det menneskerettslige grunnlaget for at vi har så stort fokus på innsyn? Ja, hjemmelen for det jo sånne ytringsfrihets- og informasjonsfrihetsbestemmelser. Når vi snakker om ytringsfrihet, så tenker vi ofte på min rett til å si alt mulig rart som jeg har lyst til. Mm. Men den beskytter jo like mye informasjonsfriheten, altså vår mulighet som borgere til å holde oss informert om det våre makthavere driver med. For uten det innsynet, så er det helt umulig for oss å vite hvem vi skal ta... hva vi skal ta stilling til, hva vi eventuelt skal være kritisk til, og hvem vi skal stemme på i neste valg. Så den er helt avgjørende for at vårt demokrati skal fungere, rett og slett. Så den er vernet både i menneskerettighetskonvensjonens artikkel 10, og i grunnlovens paragraf 100, femte ledd, som gir innsynsrett i beslutninger fra statens myndigheter. Ingen av de rettighetene er absolutte. Det kan gjøres unntak fra dem hvis det har hjemlig lov, er nødvendig og forholdsmessig, eller forfølger tungtveiende grunner, det formulert litt ulikt. Mm. Sånn at det vil være en balansegang her, men at dette et helt overordnet hensyn som må vurderes konkret i alle tilfeller hvor man gjør unntak fra innsyn, det er helt opplagt. Litt i forlengelsen av det, så har det også vært en større kronikk i Aftenposten, hvor jurist i Norges journalistlag, Ina Nyrik, har kritisert en hurtigforskrift som åpnet for bruk av fjernmøter politisk, altså i politiske kommunestyrer, uten at allmennheten nødvendigvis måtte gis tilgang. Og det hevder hun i strid med grunnloven, som forutsetter at alle skal ha rett til å følge forhandlinger i folkevalgte organer. Det også en viktig demokratisk verdi. En ting at vi skal vite hva de skriver, men vi skal også vite hva de diskuterer i politiske møter. Ja, det viktig, og der kan man jo både diskutere hjemmelsgrunnlaget for den hasteforskriften og den utvidelsen, om det kommuneloven eller... Jeg tror nok muligens at det kompatibelt. Det kommer litt an på hvordan den praktiseres. Ja, når jeg mener kompatibel, så sier jeg at den ikke nødvendigvis grunnlovsstridig. Mm. Men det kommer litt an på hvordan den praktiseres, og det må praktiseres på en måte hvor det hele tiden utøves konkret skjønn. Er det mulig å gjøre dette tilgjengelig på en annen måte? Kan det tas opp og legges ut etterpå? Mm. Hvordan kan man sikre innsyn? Og det tror jeg vel fremgår også av begrunnelsen for den hasteforskriften, at det et helt grunnleggende hensyn som skal søkes ivaretatt. Og at de skulle forsøke å vareta det med å legge det ut senere. Ja. Og så får vi se hvordan det praktiseres. Altså, det litt sånn the proof is in the pudding her. Ja. Vi må nesten vurdere dette som vi går, og kjenne om den ble riktig god, eller om det ble for mye krydder i den, eller hva det var. Men det at man har den type vaktbikkjer da, som si fra om slike spørsmål, det jo veldig viktig, for da kan vi være oppmerksom på det. Ellers hadde det kanskje bare skjedd uten at vi hadde tenkt over det. Ja. Vi har jo tidligere snakket litt om disse krisefullmakslovene som nå er operative, og som forflytter myndighet til å gi regler fra storting til regjering. Og nå har vi to akser her. Det ene da denne koronaloven som vi har snakket en del om, som ble vedtatt etter litt diskusjoner. Og der driver regjeringen et slags speed-demokrati, hvor de sender masse forskrifter på høring med sånn 12-timers og 9-timers frister. Og så sitter alle sånn som vi og masse andre organer og skriver høringsuttalelser gjennom hele natta, og så prøver vi gjennom det å bidra som best vi kan til denne regeldugnaden, som egentlig det som foregår nå, da, i et vanvittig tempo, hvor det jobbes helt ekstremt hardt og mye i nær sagt samtlige forvaltningsorganer vi har. Men så har vi den andre søylen som vi også har snakket litt om. Det jo disse reglene som gis i medhold av smittevernloven, som en lov vi har hatt lenge og hatt med oss lenge. De sendes ikke på høring. For eksempel da dette famøse hytteforbudet. Men sist forrige uke så ble det også da vedtatt en forskrift om digital smittesporing og epidemikontroll i anledning utbrudd av covid-19. Altså det kan vi kalle for korona-app-forskriften, kanskje? Korona-app-forskriften, ja. Korona-app-forskriften. Ja. Og det tanken der det at man lager en app. Ja. Som man kan frivillig laste ned på telefonen sin. Så når du laster ned, så samtykker du på en måte til å bruke den, og da fanger den opp dine bevegelsesdata. Og dette skal brukes blant annet til å gjøre det mulig å vite hvor smittede personer beveger seg, sånn at de kan enten gis noen varsler om å holde seg unna hverandre, eller også kartlegge hvordan smitten spres. Og sikkert mange andre funksjonaliteter som jeg ikke har overskuet enda, for jeg kan ikke alt det tekniske her. Det er litt betryggende at ikke du kan det. Det har jo da noen personvernimplikasjoner. Dette skal vi snakke om i neste ukes menneskerettigheter i Hagen, sammen med blant annet datatilsynets direktør Bjørn Erik Thon. Og datatilsynet har jo vært trukket inn i dette arbeidet, det er bra. Og gått ut og sagt at dette må vi støtte, fordi det vil bidra til
Det er et veldig viktig smitteverntiltak. Dette er ikke noe vi normalt ville støttes, har datatilsynet sagt. Men i denne ekstreme situasjonen vi står i, så er dette et forsvarlig tiltak. Og så er det jo fra vårt perspektiv, og det kan vi snakke mer om neste gang, et poeng at det kanskje også kan minske behovet for andre type frihetsbegrensende tiltak, at man har den appen. Ja, det kan vi kanskje bare stoppe ørlite grann med, for det vil jo være relevant i mange av disse vurderingene, når man skal vurdere om et inngrep i en menneskerettighet, for eksempel personvernet, eller bevegelsesfriheten, er nødvendig. Så vil det i den nødvendighetsvurderingen et element, det vil være, kan formålet med denne bestemmelsen, hytteforbud, apper, andre ting, oppnås på en mindre inngripende måte. Minste inngrepsprinsipp. Ja, det minste inngrepsprinsipp, og det er jo viktig her, hvis det er sånn at denne appen, ja, den gjør et inngrep, og det er ganske massivt, litt avhengig av hvordan sletterutiner er og hvordan det faktisk funker i praksis. Men kan det tenkes at det gjør det slik at andre enda mer graverende inngrep, for eksempel enda mer bevegelseshemmende tiltak eller sånn, ikke trenger å settes i verk? Det skal vi snakke om neste uke med Bjørn-Erik Thon. Et annet tiltak som har vært hyppig debattert denne uka er dette med ulike kommuner som iverksetter lokale smitteverntiltak, særlig da denne såkalte søringkarantenen. Og dette har jo også menneskerettslige sider fordi det innebærer et inngrep i bevegelsesfrihet, men også man kan tenke seg et inngrep i retten til privatliv og familielivet, fordi det hindrer bevegelse eller det hindrer samvær som man ellers kunne tenkt seg å hatt. Nå er det jo det å si om disse tiltakene at de er høyst tidsbegrensede, og det har jo også en side til liksom, vurderingen av nødvendighet, at det altså, er kortvarige tiltak. Og for å ta det helt, for der er det, dette skjer med hjemmel i smittevernloven, som er det andre sporet, og smittevernloven den gir egentlig hjemler i mange retninger. Den sier noe om hva staten kan gjøre på nasjonalt nivå, og så sier den noe om hva kommunene ikke bare kan gjøre, men også plikter å gjøre. Ja. Så det er et stort ansvar som hviler på kommunene i smitteverns og der kommer det med plikten. Altså det er jo både en plikt etter smittevernloven selvfølgelig til å hindre smitte, men det er også da denne menneskerettslige plikten som vi snakket om i stad, eller et uttrykk for den også egentlig, plikten til å hindre smittespredning. Og de lokale, og bare det som er da, for da får du egentlig reguleringer på to nivåer, det har vi jo masse av uansett. Altså det er noe overnasjonalt, og så er det noe nasjonalt, og så er det noe lokalt. Det finnes, den type regler finnes det masse av allerede i normaltilstanden, men dette gjør at man kan få smittevernreguleringer på lokalt nivå som ikke nødvendigvis er de samme som de som er på nasjonalt nivå. Det som gjelder for de som er på lokalt nivå, det er at, som du sa, de har en kortere varighet. De varer utgangspunktet bare 7 dager. De kan hastevedtas, men da bør de, hvis de skal fornyes etter 7 dager, gå gjennom ordentlig behandling. Hvis det haster veldig, så kan du gjøre det først, men hvis du skal forlenge det, så da har du tid til å vurdere det ordentlig. Og også der er det jo, følger det jo av smittevernloven selv, da, disse kravene til at det må være nødvendig og forholdsmessig og minste inngrepsprinsipp, helst være basert på frivillighet, skal det være. Det skal ikke være pålegg med mindre man absolutt må. Men likevel så har det blitt en del bruduljer rundt disse lokale reglene, så langt som at staten etter hvert måtte lage en egen veileder for hvordan disse lokale reglene skulle benyttes, blant annet fordi det grep inn i næringsvirksomhet, gjorde veldig mye statlig myndighetsutøvelse vanskeliggjort, for eksempel barnevern som måtte flytte mellom grenser mellom kommuner som ikke fikk tilgang og den type ting. Eller barn som hadde delt bosted og foreldrene bodde i ulike kommuner, for eksempel. Ja. Det er jo, hvis man tenker vekk liksom kriseperspektivet, ganske inngripende, egentlig. Og nå har fylkesmannen i Nord-Troms gjennomført en lovlighetskontroll og konkluderte med at et vedtak om innreiseforbud måtte oppheves fordi det ikke var lovlig. Ja. Og hvis man bare tar vekk liksom koronabrillene en liten stund, det er jo ganske alvorlig. Ja, det er litt vanskelig å vurdere uten koronabrillene, for grunnen til at det kom, det var jo at vi hadde på de brillene. Det er det. Så det var før da vi tok dem, det var litt, man må nesten se på dem med samme briller, tror jeg. Jeg bare tenker på liksom dette med, det er vanskelig å snakke om, eller hva skal man si, perspektivisere det som et inngrep egentlig, fordi man tenker liksom at målet helliger alle midler på et vis. Ja, og det er vel kanskje, og da blir veldig mange ting relativisert opp mot den store, store krisedimensjonen, ikke sant? Det tror jeg kanskje er den tingen vi skal ha med oss ut fra denne samtalen, og alle disse menneskerettigheter i haven-samtalene som kommer nettopp i forlengelsen av denne krisen, det er at målet helliger ikke alle midler. Det kan hellige utrolig mange flere midler enn vanlig, men det er viktig at alle de midlene som brukes gjennomgås nøye, åpnes opp, beslutningsgrunnlaget åpnes opp, og slik at flere hoder sammen kan tenke bedre enn de som hastevedtar dem.
Dette er jo kommune da, som vedtar disse tingene. Enten så kan kommunestyret gjøre det, eller så kan de til og med ha fattet hastevedtak fra kommunelegen. Og vi får for eksempel meldinger fra funksjonshemmede sine foreninger, som peker på at plutselig så kommer det opp en tavle på institusjonen eller hjemmet til der hvor personer bor, om at det her er det besøksforbud. Det er jo også et dilemma da, at for det første, dette er veldig lokal forankring for noen av disse reglene, men det andre er jo også at for mange da som spør oss fremstår uklart hva er dette for slags regel? Hva er den hjemlig til? Hvor kom den fra? Hvem bestemte dette? Ja. For et menneske som bor der er det klart veldig inngripende. Det er det samme som at noen skulle komme til deg og si, vet du hva, du får ikke lov til å motta besøk. Som man jo for så vidt også gjør da, gjennom noen av disse karantene- og isolasjonsbestemmelsene. Men det kan jo være mye mer inngripende overfor de som i mye større grad er avhengig av besøk, for eksempel, og for hvem dette institusjonsoppholdet egentlig ikke føles som et institusjonsopphold, men som er et hjem. Som er et hjem, ja. Sånn at det er ekstremt inngripende, sånn at noen av disse, og da tenker jeg både med og uten koronabriller, nå så jeg akkurat Træna kommune, der er det i praksis, de er strandet på øynene sine, fordi de kommunalt ansatte slipper rett og slett ikke ut, fordi de har ikke kapasitet til, de har en lege. Sånn det, er jo altså det gir jo mening, altså hvis du har et så lite sårbart helsevesen, så har du rett og slett ikke sjans, og de vurderingene bør vel også ligge der naturlig, også at de ligger hos kommunene. Ja da, og det er jo måten, altså by- og land-dimensjonen i vårt land er jo historisk og tradisjonelt utrolig viktig, ikke sant? Sånn at vi har jo en desentralisert beslutningsmulighet på det nivået. Og det blir jo forstått interessant å se litt på sikt, da, avhengig av hvordan denne krisen forløper. Hva gjør dette egentlig med forholdet mellom det lokale og det nasjonale selvstyret på sikt? For det er både selvfølgelig innretningen av helsevesenet og hvordan vi har gjort det, og hvilken smitteberedskap vi egentlig er i stand til å ha i sånne kriser som dette her, men også det forholdet mellom det nasjonale og det lokale nivå. Bare et sånt litt ledende spørsmål på tampen her. Skal kommuner også passe på menneskerettigheter? Ja, det er jo et godt spørsmål, og det tenker jeg kanskje særlig i forlengelse av smittevernloven, da, for koronaloven, den knytter jo rett opp mot menneskerettigheten og grunnloven. Det trenger ikke å stå i en lov at den må vurderes i lys av menneskerettigheten og grunnloven, for trinnhøyere sett så er de over loven. Så alle lover må vurderes i lys av menneskerettighetene og grunnloven. Men vi har ikke noen sånn veldig tradisjon i landet for å ha gjort det så aktivt som vi har gjort kanskje de siste 10-15-20 årene. Så det at både staten og kommunene hele tiden har en plikt til å vurdere alle tiltak etter disse lovene, også de lovene som ble til før man begynte å tenke på dette, sånn som smittevernloven, selv om den har gode rettssikkerhetsgarantier og et fokus på det, det er helt avgjørende. Det står i grunnlovens paragraf 92 at det påligger statens myndigheter å sikre og respektere menneskerettighetene. Man kunne jo tenke at det bare var staten, men det er det ikke. Det er alle som utøver offentlig myndighet, også kommunene. Altså du, nå er det jo snart påske, så vi må si to ord om hytteforbudet også. For det har jo også vært en av de temaene som av ulike grunner, vil jeg si, har tatt ganske stor plass i offentligheten til veldig mange store forallergelser ut fra en tenker jeg, ganske sånn naturlig irritasjon over at her er det så mange kritiske ting. Og så driver folk og klager at de ikke kan dra på hytta, og så er det til og med blitt tematisert i en menneskerettslig kontekst. Det er de henvendelsene vi oftest får, for eksempel, om hvordan det stiller seg menneskerettslig. Og det kan man jo på en måte like, men det er en kjensgjerning at det er et eller annet som vekker veldig mye følelser hos folk. Hvorfor er det sånn, tror du? Ja, det tror jeg jo er fordi nordmenns forhold til hytten er veldig viktig. Dessuten er vi vant til å bestemme selv. Hytten er i grunn et veldig sterkt eksempel på vårt behov for å bestemme selv, og det er der vi regjerer på en måte, der er det vi som er konger. Sånn at jeg tror dette er veldig sånn, når inn i den norske folkesjelen. Det er ikke vanskelig å latterliggjøre det, og de som på en måte bare tuller med og sier at det er helt unødvendig sånn. Det er jo menneskerett å dra på hytta, sånn fikk vi mye pepper på, vi liksom prøvde å svare på et sånt spørsmål om men det. Men menneskerettighetene får jo ofte utslag som er rare, ikke sant? Det er ikke noen menneskerettighet å sende politisk TV-reklame heller, men det har noen sider til menneskerettighetene, ikke sant? Sånn at jeg skjønner veldig godt de følelsene som oppstår. Og så er det jo medisinsk faglig vurdering som ligger i bunn, da, måten vårt kommunale helsesystem er rigget på, som ikke er dimensjonert for å motta eller å kunne behandle alle påsketurister eventuelt hvis de skulle bli syke. Og så slår jo dette utrolig ulikt ut i ulike kommuner. Og for ulike mennesker, vil jeg tro. For du har jo også de som av helsemessige grunner
er veldig redde for å være, bo der hvor de bor, og heller ville vært liksom, ute i et mer skjermet sted. Ja, og på individuelt nivå så er det jo ikke tvil om at det slår til for veldig mange. Og dette griper jo inn i masse menneskerettigheter, som du var inne om, det bevegelsesfriheten, det eiendomsretten, det privatlivet. Men da har vi lært at det å gripe inn betyr ikke at det ulovlig, det betyr bare at da må det være nødvendig og forholdsmessig og ivareta et legitimt formål for å være lovlig. Ja, og jeg tror jo at det fullt mulig å oppfylle alle de kriteriene i dette tilfellet her, fordi de helsefaglige vurderingene som gjort tilsier at det må være sånn. Og det kortvarig, ikke minst. Men da vi tilbake ved det som vi snakket om i sted. Det hadde vært fint å få innsyn i de konkrete vurderingene som regjeringen da har gjort i vedtaket av dette forbudet som skal gjelde overalt og på alle måter, sånn, uten egentlig noe særlig rom for individuell skjønn. Hvordan har de vurdert disse spørsmålene? Kan godt hende at det var nødvendig og forholdsmessig, men det hadde vært lettere for oss å vurdere hvis vi hadde innsyn. Men du, trenger vi menneskerettighetsspråk knyttet til slike tiltak egentlig? Altså tilfører det noe? Vi hørte i sted at det for eksempel følger av smittevernloven at alle tiltak må være nødvendige og forholdsmessige. Hvorfor må vi legge på dette laget over egentlig? Nei, det jo et godt spørsmål, og det kommer jo litt an på, holdt jeg på å si, hvordan man retorisk forholder seg til dette. For meg som har jobbet mye med konstitusjonelle og menneskerettslige spørsmål, så er det jo, litt sånn overveldende egentlig hvordan alle nå klær alle argumenter i menneskerettighets- eller konstitusjonelle termer. Og det er jo, har den oppsiden at det anskueliggjør noen av de individuelle frihetene som dette faktisk griper inn i og problematiserer om det grunnleggende verdifundamentet, kanskje? Ja, ikke bare det grunnleggende verdifundamentet, men egentlig utgangspunktet for hele demokrati og rettsstaten vår, da. Så det er jo ikke små størrelser jeg snakker om her. Nei, det er bare at noen utslag er, som du sier, blir litt små i denne store konteksten, da. Det kan kjennes sånn ut av og til. Ja, og det, jeg tenker at det fullt mulig å diskutere dette i menneskerettslige og konstitusjonelle termer, men kanskje gjøre det på en måte hvor man har forståelse for at det er ganske vanskelige avveininger som gjøres, og hvor Og ikke minst hvor mye det haster. Altså hvor, alt skal skje i går, og det merker jo vi som sitter og prøver å skrive høringsuttalelser og vurdere disse spørsmålene fortløpende, at det er nesten umulig å få med seg alle, å gjøre alle vurderingene godt, og særlig fordi beslutningsgrunnlaget, altså faktiske forholdet som tilsier at dette er nødvendig, er veldig vanskelig, for, i hvert fall for oss å overprøve, fordi det er i hvert fall for meg et fagfelt som jeg ikke behersker. Det er jo noe med det. Og da er det jo bare det å si at det virker på meg som at alle gjør så godt de kan, og så treffer vi og treffer ikke, og så er vi... Ja, vi er litt teite. Så er vi litt teite også. Ja, vi prøver så godt vi kan, da, men vi klarer liksom ikke å være supersmarte hele tiden. Vi må tillate oss å være litt teite. Ja, og med det gir vi ordet til huspoeten, og benytter anledningen til å ønske alle en riktig god påske. Lik meg når jeg er teit. Ikke bare når jeg åpner verandadøra og viser deg bilder av meg selv i heldige øyeblikk. Lik meg når jeg er teit. Så skal du få være med oppe på rommet. Og så skal vi bare sitte og kjede oss. Og hvis det kommer noen, og jeg tilfeldigvis er litt Johan og kanskje bommer litt på humoren, så skal du like meg for det. Da skal jeg begynne å prate om kjærlighet. Menneskerettigheter i hagen.